Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Og velkommen tilbake til min lille YouTube-comeback. Jeg har ikke lagt ut en video på YouTube på sikkert et halvt år nå. Jeg har tatt en pause siden jeg ikke har hatt noe motivasjon. Det tenker jeg kan snakke om senere. Akkurat nå så har jeg det ganske travelt. Jeg tenkte jeg skulle ha håret mitt sånn her i dag. Men jeg vet ikke om dere ser det, det er ganske ujevnt. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å gå ut sånn, for det er så ujevnt. Jeg kan prøve å klippe det, men dere ser liksom at det er skikkelig ujevnt. Jeg har sånn skikkelig dårlig tid. Toget kommer 37. Den er 09.00, så den kommer om 37 minutter. Så jeg har ikke tid til å holde på med det her så lenge. Jeg må bare få klippe det så det ikke ser så gærlig ut. Bare klippe det som ser jalla ut. Sånn, kanskje. Sånn, det er fortsatt ujevnt, men det er mye bedre da. Egentlig så sto jeg opp 8:30, vet du, for at jeg skulle ha god tid. Men så drev jeg av stuka, vet du, når jeg satt på do. Jeg skal bare dekke til liksom mitt eget hår, fordi at det er ikke slika. Og jeg har ikke tid til å slike det, så jeg skal bare dekke det til. Ordne en liten sløyfe her. Sånn. Jeg synes det var litt søtt, det. Det synes du ikke? Det var litt cute, ikke sant? Til tross for at håret er veldig ujevnt. Jeg rekker ikke å spise frokost, men jeg spiser nesten aldri frokost uansett, så det er liksom ikke noe nytt. Sånn. Jeg har vært helt opptatt med å slappe meg og sånn her. Jeg har faktisk ikke fortalt dere hva som skjer i dag. Det jeg skal i dag er at jeg skal til Moss, fordi at jeg skal på brystreduksjon-konsultasjon. Jeg vet ikke om jeg snakket så veldig mye om det her på kanalen min. Jeg snakker mer om det her på vloggen min på Snapchat. Det er noe forresten add. Jeg heter Ruby Hammervold, sammenhengende. Men ja, jeg skal ta brystreduksjon. Jeg har alltid hatt veldig store pupper, sånn før jeg ble gravid og før jeg fikk et barn. Etter at jeg fikk et barn, så ble det bare enda verre. Det ble enda større. Og jeg amma jo i sånn cirka 4 måneder, og de ble veldig hengende etter at jeg amma. Og når man er jente i 20-årene sine, man vil ikke ha hengpuppa. Jeg er bare 20 år, jeg blir 21 i år. Man vil ikke ha hengpuppa, altså. Jeg hater å være naken. Jeg synes det er nok med å ha strekkmerker. Jeg har ganske mange strekkmerker. Jeg synes liksom det er nok med å ha det. Jeg trenger ikke hengpuppa i tillegg, liksom. Jeg hater liksom å vise meg selv naken foran folk, og det gjorde jeg ikke før. Først var jeg veldig, veldig selvsikker med kroppen min, fordi at jeg synes den var fin. Jeg trivdes i den. Jeg hadde veldig trent kropp. Men nå har jeg strekkmerker, løs hud, hengpuppa. Så det var liksom, det var så mye, så nå skal jeg ta brystreduksjon for å få litt mindre puppa. Og helt ærlig så synes jeg mindre puppa er finere. Pluss at hver gang jeg skal kjøpe meg toppa og sånn her, så passer det ikke i brystpartiet, fordi at jeg har så store puppa. Så toppa og blusa og sånn her blir crop top på meg, på grunn av puppene mine. Og det synes jeg er veldig irriterende når jeg finner en fin topp, og så passer den ikke på grunn av puppene mine. Så nå er det bare på tide å få dem bort, egentlig. Men jeg skal ikke ta bort alt, altså, selvfølgelig. Herregud, jeg vil jo ha puppa også. Og så skal vi løfte dem litt, fordi at, sis, I need my titties lifted. They can't hang like that. Sånn, nå er jeg ferdig å pusse tenneren, og jeg tenker bare å vise dere dagens outfit real quick før jeg drar. Så det her er dagens outfit. Jeg har på meg hvite sokker, rosa joggebukse, en genser fra Chiquel som jeg fikk sponset i fjor. Den er seriøst supergod. Jeg har 2 av den, jeg vet ikke hvorfor, men jeg fikk 2 av dem. Så ja, jeg har 2 av dem, og jeg elsker dem, jeg klager ikke liksom. Og så har jeg på meg et hårbånd. Det er egentlig ikke et hårbånd, det er egentlig et hodeskjerf. Men jeg bare bruker det som et hårbånd akkurat i dag, fordi jeg synes det så fint ut. Og jeg gikk sånn her i går også, så jeg bare sånn her, uff, it's a look, you know. Og by the way, hvis dere lurer på hvor jeg er hen, så er jeg hjem til Bendik. Vi har da flyttet fra hverandre, og han bor i Oslo nå, jeg bor i Drammen. Jeg har sagt opp leiligheten min i Drammen, fordi jeg trives ikke der, og leiligheten var ikke helt for meg. Så jeg skal flytte selv til Oslo, eller i nærheten av Oslo, hvis jeg finner liksom et sted som passer på meg, og er innenfor på en måte price-rangen min. Fordi
fordi Oslo sine leiligheter er så sykt dyrt, og jeg synes ikke det er så fint her engang, liksom. Like, it's not that pretty to be having those prices. Like, come on now. Det er bare for at det er hovedstaden, men jeg synes ikke leilighetene her er så fine engang, liksom. Og det bare irriterer meg at det koster skjorta. Så jeg vet ikke helt hva som skjer, eller hvor jeg har lyst til å bo. Men ja, jeg må bare se det an, fordi jeg synes det er veldig dyrt, altså. Hvorfor ser du som her blå øye? Herregud. Fy faen, jeg har så mørke ringer under øynene. Det ser ikke ut som jeg sover på 100 dager, og det er for så vidt sant. Jeg glemte at jeg må ta på meg Spenol før jeg drar. Spenol er livet. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing it. Ok, nå må jeg faktisk dra. Da har vi kommet oss ut, og er på vei til T-banestasjonen. Jeg har time 11.30 i dag, så jeg skal ta T-banen til Oslo S. Og så skal jeg gå til Oslo Bussentral, eller hva det heter. Og så skal jeg ta bussen til Moss. Jeg kunne ha tatt toget til Moss, men da måtte jeg gå så langt for å komme til Colosseum først, der hvor jeg skal ta brystreduksjon. Så da tar jeg hele bussen, for da trengte jeg bare å gå i 5 minutter. Og jeg har aldri vært i Moss før, så jeg er litt redd. Jeg er veldig sånn her skikkelig engstelig for å gå meg bort. Jeg har alltid vært det, så ja, jeg er egentlig bare litt engstelig. Jeg tror det skal gå bra. Jeg har nok 4G på telefonen min til å bruke Google Maps, så det er bra. Jeg har sykt lite 4G i måneden. Det er fostermora mi som betaler mobilabonnementet mitt ennå. Selv om jeg har sagt at jeg har lyst til å betale selv nå, så jeg kan få litt mer 4G. Men det er hun som betaler mobilabonnementet mitt. Og jeg har sånn her 1 GB hver måned. Det er ikke kødd engang, liksom. Det er jævlig lite. Så jeg har bare lyst til å liksom betale mitt eget abonnement, så jeg kan ha så mye 4G jeg har lyst på i måneden. For det er så jævlig kjipt når jeg skal steder, så har jeg ikke 4G. Altså, jeg eier ikke retningssans. Ikke i det hele tatt, liksom. Men i dag har jeg Google... Nei. I dag har jeg 4G. Eller 5G. Så jeg tror nok det ordner seg. Jeg bare håper det går bra i dag. Kanskje får jeg filmet litt. Jeg vet ikke. Men jeg tror nok de skal liksom på en måte se på puppene mine og line opp litt. Så jeg tror ikke jeg kan filme det. Eller jeg kan kanskje blurre det. Vi får se. Og etter timen min, så har jeg en time på Beauty House Pilestredet. Der skal jeg ta brow lamination. Det blir så gøy. Det er da sponset, så jeg betaler ingenting for det. Og jeg har vært der før og ordnet vippene mine. Sykt fornøyd. Herregud, hun Jasmina, hun vippeteknikeren min, hun er så flink. Fy søren, altså. Hun er bare 16 år, og hun er så profesjonell og så flink. Altså, når jeg møtte hun, så trodde jeg hun var like gammel som meg, eller eldre. Så, ja. Dere får bare henge med i dag. Så får vi håpe at det blir en bra dag. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. Ok, så det her er dritkleint. Jeg går midt på gata og filmer meg selv. Men nå er jeg i Moss, og nå skal jeg prøve å finne frem til Colosseum først. Jeg har søkt opp på Google Maps, så jeg får bare starte mapsen egentlig. Ok, så det står at jeg skal gå rett frem. Så får vi se. Bendik sendte meg melding. Herregud, se hvor fint lys det er nå! Etter at jeg har holdt på med YouTube i snart 7 år, det er 7 år i år, så synes jeg ikke at det er like flaut å filme meg selv lenger. Altså, det er litt flaut, men det er ikke liksom, det er ikke like flaut. Nå skjønner jeg ikke helt hvor jeg skal gå her. Går jeg rett? Ok, jeg skal bare prøve å finne frem, og så vlogger jeg når jeg har funnet det. Ok, så Colosseum først var legit rett foran meg. Det er liksom, det er i senteret der. It would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time. Ok, så nå er jeg på Beauty House Pilestredet. Jeg har time her, som sagt, klokka 16:30. Telefonen min har blekka. Jeg har vært ut i hele dag, seriøst, fra klokka 8 til nå, liksom. Og jeg har hatt null pause. Jeg har bare vært innom Mekkeren en gang for å ta meg en liten matpause. Men så måtte jeg bare kjappe meg til timen min nå. Jeg har gått meg bort i dag. Timen min hos Colosseum Faust gikk helt til helvete. Jeg skal fortelle dere det når jeg kommer hjem, men jeg har ikke tid til å fortelle dere det nå. Men det gikk ikke bra i det hele tatt. Jeg er kjempeskuffet, og jeg er kjempelei meg. Jeg skal fortelle mer om det, men nå er jeg på brynstimen min, eller jeg venter på å komme inn. Jeg skal kose meg, slappe av, og bare glemme alt det som har skjedd i dag. Musikk.
place. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Ok, folkens, jeg fikk en dårlig nyhet mens vi drev å ordne brynene mine. Bendik har korona. And we are going into quarantine, both of us. Yes! Oh my god. Hva er sjansen for at vi dør, liksom? They're so amazing! Jasmina, du er helt vidunderlig. Du er faktisk helt fantastisk. Oh my god, kan vi ta bilder på Instagram? Ja, selvfølgelig. Jeg må legge ut på story. Altså... You're glowing, girl. So nice. Herregud, det her er så fint. Og lyset her, det gjør det bare enda bedre. Ok, hei alle sammen. Nå er jeg tilbake i leiligheten til Bendik. Jeg tenkte at det var lurest å gå i karantene her. Som dere hørte i sted, så fikk jeg en melding av Bendik, som ligger borti der nå. Om at han hadde testet positivt for korona, mens jeg var på brynstimen min. Så nå må jeg og Jasmina også teste oss for korona. Og jeg tenkte det var lurest for meg å gå i karantene med Bendik, siden at vi, for det første, vi har et barn sammen. For det andre, alle tingene mine ligger her. Og for det tredje, jeg har vært i nærkontakt med han, så jeg tenkte bare det var lurest. Ja, han testet positivt, og jeg skal teste meg selv nå på kamera. Jeg er ikke vaksinert, så det er jo veldig risky det her. Men jeg helt ærlig, jeg vet jeg skjønner på masse hat for å si det her, men jeg tror seriøst jeg er immun. Jeg tror helt ærlig jeg er immun, Bendik tror ikke det. Men jeg tror jeg er immun, fordi at jeg har vært i nærkontakt med så mange folk, sånn tett. Aldri fått korona før. Men nå har jeg faktisk vært i nærkontakt med en som har korona, som jeg vet har korona. Så, let's see, Bendik har kjøpt en hjemmetest. Her, jeg kan inserte bildet av testen til Bendik. Altså, den streken var ganske klar. Ja, nei, ok. Jeg har jo testet meg med hjemmetester før, så jeg vet hvordan jeg gjør det. Å nei, kameraet mitt er jo dør. Ok, men jeg bare tester meg off camera, og så viser jeg dere det etterpå. Fordi at kameraet mitt driver og går tom for strøm. Jeg har vært ute i hele dag, seriøst hele dag, og dagen her har vært så jævlig. Og jeg skulle jo egentlig fortelle dere om det, men nå driver kameraet mitt og dør, så jeg må lade den litt, og så kan jeg fortelle dere litt etterpå. Ok, så nå har jeg testet meg, og det har gått et par minutter, og jeg fikk en negativ test. Safe to say, I don't have corona, og jeg er så fornøyd med det. Men jeg vet jo også at man må vente et par dager før man kan teste seg etter man har vært i kontakt med en som har korona. Så jeg skal vente et par dager, 2-3 dager, og teste meg på nytt igjen for å se om jeg har korona da. Men som sagt, jeg tror faktisk ikke jeg har det. Sånn helt ærlig, folk kjente å hate meg for å si det her, og det sies da også, men... Jeg tror jeg er immun, for jeg har hatt så mange sjanser på å få det, jeg har aldri fått det før. Så jeg tror faktisk ikke at jeg kommer til å få korona nå heller, men bank i bordet. Det kan være jeg får det. I don't know, vi får se. Ok, før kameraet mitt blekker helt nå, så skal jeg fortelle dere om min verste dag ever. Så som dere så dro jeg da til Colosseum Faust i Moss for å dra på brystreduksjonskonsultasjon. Jeg gleder meg skikkelig, fordi dette er noe jeg har hatt lyst på kjempeleng, og noe jeg trenger for nakken min og ryggen min, for jeg har konstant vondt i nakken og konstant vondt i ryggen. Og jeg har vært til fastlegen min med dette, det er hun som har henvist meg. Jeg ble henvist til Drammen sykehus, men det var så lang ventetid der, så jeg kunne velge egen behandlingssted, og da tok jeg et behandlingssted som det gikk mye fortere på. Så jeg tok bussen dit, og når jeg kom dit, så fikk jeg beskjed om at jeg hadde ikke store nok pupper til å ta brystreduksjon. Han som så på brystene mine, han sa at puppene mine var helt fin form, de var perfekt størrelse. Det eneste han hadde anbefalt meg å gjøre er å ta et brystløft, siden jeg har ganske hengete pupper. Puppene mine henger for mye til å være en på alderen min, en på 20 år, og han anbefalte sterkt å ta et brystløft, men han turte ikke å ta brystreduksjon, fordi han mente at da kommer jeg nesten ikke til å ha noen pupper igjen, og poenget mitt er jo ikke å ikke ha pupper. Jeg vil jo fortsatt ha pupper, jeg vil bare at de skal være mindre og litt mer fast, men tydeligvis så får jeg ikke dekt brystløft. Jeg får kun dekt brystreduksjon, og hvis jeg skulle få brystløft, så kostet det 45 000 kroner.
jeg har ikke 45 000 kroner, jeg har ikke råd til det, så jeg var sånn der, oh shit, hva gjør jeg nå, liksom? Og jeg fikk liksom ikke noe hjelp der i det hele tatt, fikk ikke noe veiledning, fikk bare beskjed om at enten må jeg betale, eller så må jeg bare leve med det. Så det var egentlig en ganske stor nedtur, og jeg ble veldig lei meg, jeg var nesten på gråten, liksom, sånn faktisk. Så bestilte jeg meg en drop-in-time på noe som heter Dr. Drop-in. Det er sånn der drop-in-lege. Man kan bare bestille seg time på dagen, og så får man time om en halvtime. Fastlegen min, hun er i mamma-permisjon. Jeg har fortsatt fastlege på Kongsberg, og det var bare masse styr. Jeg bestilte meg time, fikk ikke time før i februar, og det er jo en stund til, så jeg bare sånn, vet du hva, jeg orker ikke å vente så lenge, så jeg drar på en drop-in-time til Dr. Drop-in. Det koster litt mer enn en vanlig legetime, men jeg følte at det var verdt det der og da, og det synes jeg faktisk også. Jeg snakket med hun legen der, og hun sa at det var veldig merkelig at den på Colosseum Faust ikke hadde lyst til å ta brystløft på meg når jeg har fått innvilget og har fått beskjed om at det her er faktisk for en medisinsk grunn. Det gjør vondt i nakken min. Man kan også få sånne her ting innvilget hvis det går utover psyken, og det gjør det også fordi jeg er ikke fornøyd med kroppen min i hele tatt. Jeg har skikkelig sånn her body dysmorphia. Jeg er veldig sånn her kroppsfokusert, og det var jeg ikke før. Før så liksom spiste jeg hva jeg ville. Jeg ga faen liksom. Jeg stappet i meg alt jeg ville. Jeg brydde meg ikke om trene. Jeg brydde meg ikke om kroppen min, fordi jeg synes kroppen min var fin, og jeg liksom, jeg hadde ingen problemer med kroppen min før, og nå er liksom det eneste jeg klarer å tenke på er kroppen min, puppene mine, strekkmerkene mine, magen min, lårene mine, alt liksom, og det har blitt så ille at jeg på en måte har sluttet å spise og sånn, og jeg har vondt i nakken hele tiden, konstant liksom, så det her går både utover på en måte fysisk og psykisk liksom, så hun sa at det var veldig merkelig da, at de ikke lot meg bare få brystløftet gratis, og så anbefalte hun at jeg skulle ringe legen min en eller annen gang neste uke, og bare ringe hun og si at jeg fikk avslag på behandlingen min. De har ikke lov til å gi meg avslag egentlig, fordi jeg har rett på det liksom, så jeg kan klage på det, og jeg kan klage og få tilbake pengene mine, og så kan jeg be om å få et nytt behandlingssted. Så det tenker jeg å gjøre. Jeg synes fortsatt det er veldig kjipt, fordi nå må jeg vente enda lengre, når jeg tenkte liksom at ok, nå er jeg nesten i målstreken. Så ja, det gjorde meg egentlig bare i veldig dårlig humør. Jeg bare følte at det var bare sånn toppen på kaka. Men det blir verre da. Så skulle jeg på brow lamination i dag, som jeg visste dere i sted. Og så skulle jeg ta trikken dit. Sendte storesøsteren min en melding og lurte på hvilken trikk skal jeg ta for å komme meg til Pilestredet, fordi jeg er ikke kjent i Oslo. Hun sa jeg skulle ta trikk 12 til Majorstuen. Så jeg gjorde det. Den gikk ikke til Pilestredet. Jeg vet ikke hvor den gikk hen, men den gikk pakkers et eller annet sted. Jeg måtte gå av på første holdeplassen når jeg innså at jeg ikke var på rett sted. Ok, så kameraet mitt blekka. Det forventet jeg. Men nå husker jeg ikke helt hvor jeg var hen. Husker du det, men ikke? Jo! Ja, jeg gikk meg bort. Fy faen. Ok, ja. Gikk av på en random holdeplass når jeg innså at nå var jeg på feil sted. Og så måtte jeg gå i kanskje en halvtime for å prøve å finne frem til Pilestredet. Jeg var dritredd, jævlig lei meg, jævlig sur, jævlig irritert, det var kaldt. Jeg hadde 5% strøm på telefonen min, og livet bare treated me really bad. Jeg ville dø, jeg ville snu, jeg ville dra hjem, men jeg visste faen ikke hvor jeg var hen. Men jeg kom frem da. Heldigvis, jeg kom frem 2 minutter før timen min. Så får jeg meldingen fra godeste Bendik om at han har testet positivt på korona. Og jeg ble jo selvfølgelig veldig stresset, ikke sant? Jeg bare, å nei, nå har jeg gått rundt og smittet folk, og nå er det her krise. Nå har jeg kanskje smittet en hel beauty-salong, liksom. Så det var dagen min i dag, folkens. Jeg føler jeg har vært gjennom mye på kun en dag. Men anyways, takk for at du så på kanalen min. Og hvis du likte kanalen, nei. Og hvis du likte videoen her, og vil se flere videoer fra meg, ikke glem å like og abonner nedenfor. Jeg setter så stor pris hvis dere abonnerer, for jeg vet det er veldig mange som ser på uten å abonnere. Love you guys! Ha det bra!